Aksel Lund Svindal en type du har lagkamerat med en periode. Han gjest I podcasten Sporten, som folk kan høre der de hører podcast. NRK radioappen, hva som helst hvor man finner podcaster. Og han har en historie om deg, Kjetil, som jeg tror vi skal ta og høre litt på. Kjetil går jo omtrent ned for telling, som om man har fått et pistolskudd I nakken. Treffer vel omtrent øyeeple der. Jeg sånn relativt god å løpe. Så jeg ligger på en måte ligger I front der da. Kjetil André Aamodt ligger liksom han ligger som en klegg da hele tiden. Han en seig jævel og jævlig sta. Og så det en intervall litt ut I rekka nummer 5 eller 6 jeg vet ikke. Hvor jeg liksom Kjetil ikke noe sted, så da tenker jeg liksom nå, ok, nå har han sluppet da. Så jeg liksom løfter armen og liksom skal bare og I det jeg løfter armen og liksom snur meg så ser jeg faktisk, altså Kjetil, han ikke så liten, så det litt rart, men han ligger på en eller annen måte under armen min og løper. Altså, han der enda, han har bare gjemt seg under armen min. Det vært en spyttklusse herfra. Han mye høyere enn meg. Bare kommer ned, treffer vel omtrent øyeeple der over neserota, ned langs kinnene, sånn. Jeg vet ikke om han stoppet helt selv, om han liksom begynte å halte, for han følte seg liksom skadeskutt. Han stoppet brakse. Ja, men jeg husker ikke helt hva han gjorde, men jeg løper I mål I hvert fall. Kom I mål, så jeg øyet var helt blokka, ikke sant? Da tenkte jeg, få en sånn, hvordan går det med deg? Nei, da. Det ikke rart du løper sakte, så korte bein som du har, hæ? Ung gutten Svindal, vet du. Ikke rart du måtte legge opp når han kom. Orket ikke mer.